Sasha! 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 Hey! Dette her min fetterforening. Jeg heter Igor. Dere hørte Daniel, Almir. Dette Elvis. Jeg har en onkel faktisk som heter Elvis. Det min onkel. Det litt kult. Onkel Elvis. Jeg kaller han for Heldigvis Elvis. Det så klinger godt. Jeg Elvis. Vi kom til Norge på 90-tallet. Jeg nå trygg på dere, men en gang på 90-tallet så var jeg veldig redd for alle. Dere som snakker bra norsk, og som ser bra ut. Jeg var 12 år gammel og begynte på barneskole. Nå er det greit å gå på barneskole og spille konsert, og det ser jo fint ut. Men jeg var 12 år gammel, så synes jeg det var kjempeskole. Jeg hadde en lillebror som var 10 år, han var enda mer redd. Jeg hadde en lillebror som var 2 år og midt i barnehage, han var redd skremt for norske unger. Elvis her kom også til Norge sammen med meg. Vi har spilt, første gang vi spilte sammen i Norge, det var på et gamlehjem på 20. Så vi spilt over hele Norge for noen presidenter, og i 2012 spilte vi Norske Talenter. Det litt kult. Vi sang en sang som gikk «Vi ikke norske, vi har ingen talenter. Våre venner bor på asylmottak og venter.» Det gikk ganske bra. På Norske Talenter så møtte vi en fyr som ikke var norsk, men hadde talenter. Almir Meskovic. I likhet med oss kommer han fra et sted som heter Bosnia. Dere har hørt om Bosnia? Ja. Det ligger i Afrika. Nei, det gjør det ikke, jeg tuller. Det ligger på Balkan, som det heter. Altså, Balkan er sånn et sted nede i Sør-Europa der man spiller sånn musikk som Almir og Daniel spiller. Almir kom til Norge for å studere på Norges Musikkhøyskole. Der møtte han fetter Daniel på Fela. Daniel kommer fra Transylvania. Hvis dere har hørt om det, så vet dere at han er i slekt med Dracula. Hold deg litt unna. Ikke gå bak meg, men hold deg litt unna. Og vi skal fortelle dere en del historier om hvordan det er å komme til Norge. Fordi for dere er bare sikkert sånn, man står opp og så, man drar på skolen, man kommer hjem, sånn er det bare. Men når du kommer til Norge fra et sted der det er varmt, så synes du det litt kaldt. Synes det litt mørkt. Synes det litt skummelt. Man var jo livredd for norske barn, de spiste ikke liksom rar mat, som dere, hva heter den der? Brunost. Brunost, de spiser brunost. Det er ikke ost engang, og det setter seg fast i tennene, det smaker søtt, og så du får ost, og så var det sånn, det her er ikke ost. Og sånne små, reker. Første gang du spiser reker. Det var det verste, sånne små rosa kakerlakker med egg på som du skal pirke med hendene selv. Vi var første gang måtte spise reker, så sa pappaen til meg, det var på formiddagen i kveld, Igor, skal vi på besøk til en norsk familie. Så du må være ekstra høflig, du må oppføre deg, smil og kle på deg pent, og så kom vi dit og de serverer reker. Og jeg bare, pappa kikker på meg og sier, Igor, nå spiser du den reka, eller så spiser jeg deg. At Marit om reker i to år etterpå, svære reker på 2 meter høye som kommer etter meg, de sikkert like høye som Elvis er. Du ser litt sånn reken i t-skjorten der forresten. Ja, ja, svære reker. Vet du hvem som ikke var glad i reker heller? Fetter Eddie. Fetter Eddie. Vi skal synge en sang, fortelle et eventyr om en gutt som het Eddie. Han var Eddie Jerkov, faktisk. Han var veldig liten, var fetter av oss. Vi kalte han for Lille Fetter Eddie Jerkov, som klatret på min hatt. Musikk
rymde fra politi og klatra på taket. Det gikk ikke så bra, det regnet og var glatt. Han skal jo miste taket og tatt og ble tatt. Ville brede ned i kommand, klatra på min hand. Så begynte det å regne og fette ned han datt. Så kom sol vår og skinte på min hatt. Og arresterte et hjemkopp som klatra. Klatra på min hatt. Fagforbundet Oslo barn og oppvekst. Barn sitter der, og oppvekst sitter der. Og hvis jeg er 19, jeg vet ikke hvem de er. De er noe midt imellom barn. Midt imellom barn og oppvekst. Alle er midt imellom barn og oppvekst. Jeg bodde på asylmottak, jeg var Elvis i flere år. Dere vet kanskje ikke hva asylmottak er, eller? Jo, men i alle fall, når man kommer til Norge som turist, så bor man på hotell. Og må betale 2000 kroner natta med frokost. Når man kommer som flyktning, så bor man på hotell som heter asylmottak. Man slipper å betale natta med frokost. Og så får man veldig mange venner. Jeg fikk veldig mange venner på asylmottaket. Ali, Ali Baba, Baba Lille Lam, Lille Lam Nam Nam fra Vietnam, Ahmad Ben Mustafa, Ibn Hassan, John Koka, Karuga, Ongkwiri, Mohammed Ali, Ali Mohammed og Mohammed Ali, Ali Mohammed Mohammed. Egentlig veldig mange venner da. Også, ikke minst som den tista lille Petter Eddie Jerko som klatret på min hatt. Da havnet i koma og var på sykehus, og jeg måtte dra og spille for han hver dag til han kom seg ut av koma. Da han jo spilte fele. Petter Eddie Jerko var veldig glad i fele. Ja. Det er den første gangen vi skulle på asylmottak, så var det en veldig spesiell affære. Jeg vet ikke, husker du historien eller hvis? Vi kom til Oslo, ikke sant? Og vi kunne ikke norsk når vi kom til Norge. Wow, utrolig nok. Jeg fikk beskjed om å ta buss til et sted som heter Bø. Og det som er spesielt med Bø, altså de fleste når de hører Bø så tenker de Sommerland! Og noen tenker asylmottak! Så vi tenkte liksom asylmottak. Så jeg fikk beskjed om å ta til Bø. Ta buss 825, 386, 287, 828, 289, plutselig etter fem busser, så er vi 2 kilometer utenfor Notodden. Det er ingen hus, bare et øde bussholdeplass. Det er bare skog, det er kaldt, det er februar, minus 20 grader, det er mørkt, det er skummelt. Ingen andre, og vi skal til et sted som heter Bø. Og det kjipe var at der vi kommer fra, i Bosnia, så har ikke vi vi har A-E-I-O-O. Men i Norge så er det A-E-I-O-O, og så er det E-U-I-A-E-I-O-O.
hjertene som det her er lyder. Jeg stod der og tenkte på disse lydene og ventet på bussen og frøs. Etter en time så kom jeg til bussen, og da tenkte jeg, skal vi inn og være med oss? Ja, endelig! Så kommer bussen og åpner døra. Så vi åpner bussen døra, fordi kanskje vi ikke skal inn i bussen. Hvis han åpner døra hele veien, så blir det jo kaldt inn i bussen, og sjåføren kommer til å fryse, og kanskje Igor Elvis er ute og tar seg en spasertur. I minus 20 grader før de skal legge seg, for det gjør jo normale folk i Norge tydeligvis. Så jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre, så jeg puttet trynet mitt inn i døra. Så kikket jeg på sjåføren, og sjåføren kikket på meg, og sier noe, jeg ville si hvor vi skulle. Sjåføren bare ser på meg, og jeg sier, bo. Sjåføren sier, eller han sa ikke det, han sa noe på norsk, men jeg hørte det som var rasisk første gang du hører det. Og jeg bare, bo. Jeg står med rumpa mi ut av bussen min i 20 grader. Elvis ser på meg, jeg er bakfra, jeg er lese av mine bussen og prøver å lage lyd når du ikke går av å lage. Og sjåføren, han tror at jeg er gal, ikke sant? Han bare bukker døren for å presse meg ut og bare bo. Og han presser døren sammen og bare bo. Akkurat i det han nesten ødlet trinet mitt, så kom det ut en lyd som sa bø. Når vi kom frem, så lagde vi sangen som heter Siste buss til Bø. Så Daniel og meg, vi kommer til å spille for deg en norsk låt som heter Lugum Leik, Balkanstein. Musikk
Så blir vi som barn nødt til å forlate det landet, forlate alt det vi kjenner, familien, venner. Og så kom jeg for eksempel, før 25 år siden, så kom jeg til Norge. Og da ble jeg plassert til et sted som heter Hol. Det var ganske tåket, mye snø og minusgrader og mørkt og skummelt. Det var ikke så veldig mye å finne på da, der enn å bare gå ut og måke snø da. Som om, ja, hver dag, måkesnø, fyre ved, måkesnø, fyre ved, måkesnø, fyre ved, måkesnø, og tåken ligger tjukk over Hol. Alt er i full fart, og ingenting haster.
Du er så tung, men snøen er lett. Du kikker opp og det snør tett. Men du er alene, og du roper etter hjelp. Men stemmen din dør. Det er ingen ekko, ingen svar. Og det snør. Det er vinter i morgen. Du er langt unna sol, og tåken ligger tjukk over hod. Det er vinter i Mordor, og du er langt unna sol, og tåken ligger tjukk over hod. Snøtt så mye i mellomtida at du sannsynligvis må måke like mye tilbake som du måka på vei til der du står nå. Og det snør fortsatt. Og det er tåke. Og det er så tåkete, og det er så mye snø du ser ikke din egen finger når du peker framover. Eller er det bakover? Eller er det front? Vet ikke hva som er bak og fram lenger. I det uværet som er. I kaos av snø og vind så ser du en skygge av noe som ligner på julenissen. Og du sier, hallo, Klaus, du glemte meg i fjor, og før fjor året før. Husker du meg? Nei, du husker meg ikke, det var jo meg du glemte. Hva er det? Rudolf! Rudolf, du er grønn på nesen! Rudolf, kom tilbake! Ikke engang Rudolf vil komme til deg! Det er vinter i morgen, og du er langt unna sol, og tåke ligger tjukk over hod. Det er vinter i morgen, og du er langt unna sol, og tåken ligger tjukk over hod. Og tåken ligger tjukk over hod. Og tåken ligger tjukk. Men så sier jeg, det er bare å fortsette å måke framover, og så 25 år senere så spiller du på Vika Atrium. Det er sånne sanger man skriver når det er vinter og mørkt og kaldt og januar og februar. Men selv i Norge så blir det grønt på sommeren. På våren blir det sånne blomster og stikker ut overalt. Og det er ganske koselig på sommeren. Jeg liker Norge egentlig. Både vinteren, jeg kommer jo fra det som heter Sarajevo. Vinter-OL-by, det blir ikke mer norsk enn det, for de fleste. Men på våren så skriver man kjærlighetssanger, da. Og en av disse mine fetterne som jeg nevnte i sted, John Kokap, Karoga, Onkuri, han skrev sang til en vakker dame som, som han likte, som heter Kristina. Kristina var 200 kilo, nydelig dame, 95 år gammel, men han likte det. Og han sa, Igor, dette er min love song, og dere vet hva en love song er. Altså, det er sånn at de som går i 7. klasse, de sier alltid det er en kjærlighetssang. For på engelsk så er det en kjærlighetssang, faktisk. Mens de som går i 1. klasse sier det er en løvesang, for jeg tror han er en løve. Det er faktisk begge deler. Det er en kjærlighetssang med en løve.
Og når vi spiller dette her i barnehager og skoler og julebord for voksne og alt, så må vi få en frivillig løve på scenen. Og jeg vil bare sjekke om dere vet hva en løve sier. 1, 2. Ikke verst, ikke verst. Vi kan ta en frivillig, eller så kan vi ta en som vi har allerede. Gjerne en som har skjegg, som går i andre klasse. En som har skjegg og litt langt hår, og ligner litt på løven. Og har en selvfølgelig flere skjorte på. Det er sånn at vi registrerte oss forbi deg, så du har liksom selv skrevet en... Se på den nydelige mannen, da. Vil du snakke med Elvis, og Elvis viser deg mikrofonen? Jeg er ikke så ut som deg, altså. Nei. Mine damer og herrer, jeg heter Igor, og jeg skal synge en løvesang. Og du heter, hva heter du? Jeg heter Guillaume. Ja. Guillaume, så John Kokap, Karuga, hun går ikke bare forelsket i Kristina, men du kan velge et annet navn. Det kan være en karakter fra en tegnefilm, eller bestemora di, eller hva som helst, eller en bil. Yes. Et navn, Marianne, kan vi si. Det er en dame som heter Marianne, og hun er nydelig, og hun sover. Og jeg er forelsket i Marianne, men jeg er jo ikke løve da, så jeg trenger å vise hvor forelsket jeg er henne, og du må hjelpe meg å vise det med et godt kjærlighetsfylt brød. Yes! Så, du er min backing-vokal, jeg synger sangen, og du fyller... Jeg bare brød. Ja, du bare... Perfekt. Jeg er en farlig løve. Jeg har en tann. Der. Jeg vil bite deg i øret. Litte grann. Ah! Forsiktig. Forsiktig. Det er veldig viktig. Thank you.
En dag hjemme på mottaket, Mika skrev et vakkert brev. Hopp, hopp! Hopp, hopp! Mika i brev satt og skrev på en liten tavle. Tavla spratt, Mika skvatt, opp i pappas gåshatt. Tavla spratt, Mika skvatt, opp i pappas gåshatt. Mika i brev fikk avlags brev, vi sendte han til månen. Månen sa, sendte han til Afrika. Månen sa, sendte han til Afrika. Afrika, Afrika, vi er ikke heilige. Afrika, Afrika, sendte han tilbake. Afrika, sende han tilbake. Afrika, Afrika, til forsvant uten et spor, og alt som var igjen etter han, det var en rasien. Rasie. Wow, det var en rasie. Og en liten den siste sang, så kan alle gå hjem og pusse tenner og legge seg. Jeg er veldig, jeg likte liksom å få spørre deg om pepperkake. Det er ikke alle som vet at det ble pepperkake som ble etter Mika. Spesielt ikke folk som kom til Norge i en alder av 6+. Fordi jeg kjenner veldig mange som har bodd i Norge i 25 år, men i og med at de kom i Norge når de var 7 år gamle, så hadde de aldri gått i barnehage. Så sier jeg, har du hørt Lille Petter Edderkopp? Nei. Har du hørt Mikkel Rev? Nei. Har du hørt Nordbarnesanger? Nei, det kan ingenting. Og det er dumt å gå rundt i Norge og ikke kunne Lille Petter Edderkopp. For jeg var jo 12 år gammel nemlig, når jeg kom til Norge. Egentlig litt for gammel til det her. Men jeg skulle begynne på skolen, og det var ikke klart for å begynne på skolen. Det var litt sånn papirarbeid som måtte gjøres. Men jeg hadde en lillebror som var 2 år. Han var livredd for norske unger. Da sa pappa til meg, Igor, lillebroren din skal i barnehage, og du skal ikke på skolen nå, så du må følge han i barnehagen. Så jeg gikk i barnehage i 2 måneder når jeg var 12 år gammel. Og det er litt rart da, å gå ut av hver morgen, og så kommer Elvis og sier, Igor, hvor er du skal? Jeg skal i barnehage. Jeg er litt for gammel til det. Men jeg har lært alle disse fine sangene om Katarina Paus, kjenner dere? Lille kattepaus, hvor har du vært? Du har vært hos mammaen din. Mine damer og herrer, kveldens siste sang blir Gikk meg over Sjøland, så møtte en gammel mann. Du er ikke norsk, hva gjør du her? Gikk meg over Sjøland, så møtte jeg
mellom andre og femte klasse mangler sikkert én tang med tenner, så alle sammen. Nei, jeg tror ikke vi hører det. Ja. Nei, vi synger... skal jeg fortelle dere hvor vi hører hjem hen? Ok, men da klapper dere sammen med oss på. Vi hører hjem i alle land, i alle land, i alle land, hvor alle som spiller i band, de hører. Tusen takk, Guillaume, strålende.